Sarpsborg kommune er en kommune med lange, stolte tradisjoner. Men vi er også en framtidsrettet kommune, og nå søker vi ny kommunedirektør. Vi søker etter de beste kandidatene til jobben. De som vil skape det gode hjemstedet, de gode arbeidsplassene og de gode opplevelsene sammen med oss. Vår visjon er sammen skaper vi Sarpsborg, og vi trenger en trygg, moderne, offensiv leder som vil utvikle Sarpsborg-samfunnet sammen med oss.